Vi snakket om mennesker og ensomhet. Vi må ikke glemme dyra heller. Tror du at dyrene har sjel? Ja, absolutt. Reisige sett. De kan jo føle både hengivenhet og sorg og sinne. Og det er jo sjelige og trofasthet. Det er jo sjelige egenskaper, akkurat som jeg oss mennesker. Hvorfor søker dyrene ensomheten når de skal dø? De aller fleste dyr så er utsatte for å bli drepet og ete av andre. Og når et dyr blir så sjukt at det ikke lenger greier å forsvare seg på en eller annen måte, så er det så rimelig at det gjemmer seg bort for å få være i fred og for å få redde seg. Det er simpelthen et naturlig instinkt at de gjemmer seg bort når de blir så syke at de ikke greier mer og sannsynligvis kan komme til å dø. Ja. I boka di om Elgeknut, der forteller du at da han møtte et døende dyreblikk, så mistet han jaktgleden ved det synet. Har du selv kjent det slik noen gang? Akkurat det blikket kan jeg ikke si at jeg har opplevd. Men en som har gått på jakt så lenge som jeg har gjort, han ville ha vært ute for mange ting som han senere kan komme til å reflektere over. Og når en gammel jeger begynner å reflektere, så kan han være altså temmelig sikker på at han vil begynne å holde nok så forsiktig i børsa.